Det vi opplever på Holly Mølle nå, det at etterspørselen etter produktene våre, den ganske formidabelt stigende. Det jo veldig gøy for en gründer som har jobbet med dette her de siste 10 årene. Frem til nå så har det vært veldig mange håndverksbakerier som har brukt melet vårt, og det fortsetter de med å gjøre, men det vi ser nå, det at også en annen gruppe av profesjonelle, altså de større bakeriene, begynner å fatte interesse for melet vårt. Og det tror jeg er ganske sikkert, fordi at forbrukerne etterspør stadig mer av økologiske varer, og deriblant også økologisk brød. For oss så er jo det en fabelaktig greie egentlig, fordi vi har jo da mulighet til å vokse dit vi vil. Vi tror at vi skal kunne klare å produsere omkring 5 ganger så mye på det anlegget her, før vi havner i et helt nytt produksjonsanlegg for å tilfredsstille den etterspørselen som vi ser kommer i de nærmeste årene.